Velkommen til regional samling i KFUK KFUM 2025. Dere er her for å utforske og påvirke fremtiden vår. KFUK KFUM består i dag av ca. 20 000 medlemmer fordelt på 16 kretser med over 500 enheter, og det er en lang historie som har brakt oss hit. YMCA ble stiftet i London av 23 år gamle George Williams i 1844. Det handlet om å være til stede som et sunt kristent alternativ for engelske menn som flyttet til byen under industrialiseringen. Organisasjonen vakte oppsikt fordi den var økumenisk. Hverken kirkeskiller eller klasseskiller gjaldt i YMCA. Og denne holdningen skulle etter hvert føre til en verdensomspennende organisasjon som favnet alle menneskeslag og livssyn. YMCA opererte med et holistisk menneskesyn, altså med det hele mennesket i fokus. Derfor den omvendte trekanten, mind, spirit, body. YMCA-enheter spredte seg utover Europa og Amerika med den klare hensikt å gi unge menn et godt fritidstilbud, og fra 1868 ble ynglingeforeninger opprettet rundt omkring i Norge også. I 1880 ble ynglingeforeningene samlet i ynglingeforeningenes fellesforbund. Ungdomsforeninger ble også tatt opp i fellesforbundet. Men hva med kvinnene? I London i 1855 så Emma Roberts at det var behov for et kristent fritidstilbud, også for alle de unge kvinnene som kom til byen med den industrielle revolusjonen. Roberts startet en bønnegruppe, ideen spredte seg, og i 1859 ble det opprettet et bønneforbund. Under dette forbundet lå det 130 bønnegrupper, til og med noen helt der borte i Amerika, i New Zealand og i Australia. Parallelt med bønnegruppearbeidet til Emma Roberts, drev Mary Jane Kinyard et hjem for unge piker i London, og i 1861 eksisterte det fire slike hjem i byen. I 1877 ble arbeidet Roberts og Kinyard drev sammensluttet til Young Women's Christian Association, eller som vi kaller det, YWCA. Flere grupper kvinner i stadig flere forskjellige land mot slutten av 1800-tallet kalte seg for YWCA-grupper. Også i Norge gjennom Unge Kvinners Kristelig Forening, eller UKKF, som ble opprettet i 1887. I 1894 ble YWCAs verdensforbund stiftet, og USA, Storbritannia, Sverige og Norge var de første medlemslandene. UKKF ble medlem i Ynglingeforeningenes fellesforbund i 1892. 26 UKKF-foreninger meldte seg samlet inn, og med hensyn til at organisasjonen nå hadde både kvinner og ungdom som en del av medlemsmassen, endret Ynglingeforeningenes fellesforbund navn til Norges Kristelige Ungdomsforbund i 1898. På folkemunne ble det bare kalt Ungdomsforbundet. Kvinnen har alltid hatt en sterk røst i organisasjonen, og kvinner fikk stemmerett i Ungdomsforbundet i 1899, 14 år før de fikk stemmerett i Norge. Og vi hadde lik kjønnsfordeling i styrene 100 år før Arbeiderpartiet. I Ungdomsforbundet fant vi også trekanten som vi kjenner igjen fra det internasjonale YWCA og YMCA. Et helhetlig syn på mennesket. Organisasjonen skal utfordre og pleie både ånd, sjel og kropp. Navnet Norges Kristelige Ungdomsforbund ble værende lenge, og først i 1987 endret vi navn til det vi nå heter, nemlig Norges Kristelige Forening Unge Kvinner, Kristelig Forening Unge Menn. Eller forkortet Norges KFUK, KFUM. Organisasjonen vår ble opprettet fordi den var det unge mennesker trengte da. Den møtte et behov i samfunnet. Folk strømmet til byene, og de trengte et sunt kristelig fritidstilbud. KFUK, KFUM har alltid vært en viktig del av sin samtid, og gitt ungdom det de har trengt. Vi har vært pionerer og skapt program som utvikler unge mennesker. Se bare på dette utdraget av historiske hendelser. 1880, Den unges venn, det som nå er KM-magasinet, ble utgitt første gang. 1891, basketball ble oppfunnet av Springfield YMCA. 1895, en KFUM-leder lager volleyball. 1908, Ungdomsmisjonen ble stiftet. 1920, KFUM-speiderne ble stiftet. 1939, første kristelige idrettslag, Oslo KFUM. 1948, satsing på konfirmantarbeid. En av de første konfirmantleierne var på Strandheim i Asker og Bærum. 1949, da kom den aller første ungdomsklubben. 1953, KFUK og KFUM-er over hele landet hjalp ca. 15 000 tyske mindreårige flyktninger. Det som het Ungdomsmisjonen og Ungdomsaksjonen var forløperne til det som i dag heter KM Global. 1960, første TT i Stavanger. 1962, Ingebjørg Ølberg blir sendt ut som første ettåring. 1968, Kjell Grønner startet TenSing i Bergen, og den første utgaven av Treklang ble gitt ut. 1974, KFUM Volda vinner NM-gull i volleyball.
1978, Village People får en verdenshit med sangen YMCA. 1985, X-Tensinger Morten Harket erobrer verden med aha. 1986, første Tensing Norway drar til Tyskland. Det starter Tensing-eksporten. Ungdom blir satt på dagsorden i europeisk KFK og KFM. 1988, TT på Hamar går i protesttog for å få frigitt Nelson Mandela. 1989, første barnefestival i Trondheim. 1993, første internasjonale Tensing-festival. 2007, første idrettshall i KFUM-idretten på Ekeberg. 2009, Tweensing starts opp. 2011, vi bidro aktivt med kriseberedskap etter hendelsene 22. juli. 2011, 53 norske KFK-KFUM-ere reiser sammen med 130 afrikanske ungdommer gjennom Afrika til klimatoppmøtet i Durban for å fremme krav om en rettferdig klimaavtale. 2012, man vil ha Tensing i hele verden og planlegger en internasjonal lansering i 2014. I dag er vi involvert i 67% av trosopplæringsprogrammene i Den norske kirke. Vi er norgesmester i ledertrening og tilbyr programaktiviteter som Tensing, speiding, sporty, klubb, barnegospel, aktiviteter for globalt engasjert ungdom, tweensing, wise men, kvinnegrupper, og vi driver 3 utvekslingsprogrammer for ungdom. Som en 19-åring sa fra scenen på TT i 2012, «Dere har sett meg, utfordret meg, støttet meg og passet på meg. Dere vil alltid være mine forbilder. Dere inspirerer meg. I KFK-KFM har jeg fått utfolde meg og utvikle meg til å bli et kristent, modig og kreativt menneske. Vi har festivaler på kretsplan, på nasjonalt plan, og vi bidrar aktivt inn i europeiske og internasjonale festivaler. Vi driver en partner- og bistandsorganisasjon som gjør en viktig forskjell for mennesker i fattige land gjennom det unike nettverket vi har tilgang til ved å være en del av verdens største ungdomsorganisasjon. Vi har alltid hatt en viktig stemme inn i Den norske kirke. Vi har vært en vaktbikkje og drevet kirka framover med medlemmene våre sitt engasjement. De bidrar aktivt inn i de demokratiske organene i kirka. Vi var noen av de første som spilte trommer i et kirkerom. Vi hadde tidlig et radikalt standpunkt om homofili. Vi er åpne og har plass til alle, og vi tar stadig inn i kirka tanken vår om det hele mennesket, med ånd, sjel og kropp. De 3 siste årene har vi snudd en nedadgående økonomi. Røde tall blir nå svarte tall for første gang på mange år. Vi har klart å snu oss rundt. Vi er en bevegelse i bevegelse. Vi har en lang og viktig historie. Vi har gjort utrolige ting i over 150 år, og vi har alltid vært modige og i forkant. Opp gjennom historien er det menneskene i KFK-KFM som har sørget for at organisasjonen vår er relevant. I dag er de menneskene dere. Framtida ligger foran oss. Hva nå?